Vi direkte inne fra Nord-Troms tingrett på dag 3 av denne rettssaken mot tidligere fiskeriminister og fylkesmann Svein Ludvigsen. Hvis vi ser bak oss her nå, så har det møtt opp tital mennesker her i dag, som alle her for å høre på denne forklaringen da, fra den mektige samfunnstoppen. Det blir også første gang han forklarer seg for retten om disse påstandene om seksuell omgang med asylsøkere, som han ifølge tiltalen da, har skaffet seg på grunn av sin stilling som fylkesmann, hvor statsadvokaten mener at han har misbrukt denne stillingen for å skaffe seg seksuell omgang. Det har altså vært et nervedrama uten like her inne fra rettssal 8 i Nord-Troms tingrett i Tromsø. Det har vært et stort presseoppbud hver dag, men det har vært lukkede dører under disse forklaringene fra de tre fornærmede saken. Det har vært lukkede dører, men vi i pressen har fått være til stede og referere. Men i dag blir det en annen stemning her i rettssalen, garantert når altså Svein Ludvigsen selv skal innta vitneboksen. Det vi vet om hans forklaring er at han nekter straffskyld for å ha misbrukt sin stilling til sex. Det har han sagt klart og tydelig nei på her i retten, og hans forsvarer har sagt at han ikke vil bestride alle faktum som vil komme fram. Om det betyr at han vil erkjenne seksuell omgang med noen av disse tre unge mennene, det er enda ikke sikkert, men det er noe av det vi vil få svar på her. Vi hørte jo den første fornærmede som forklarte seg. Han forklarte om et 6 år langt seksuelt forhold som skal ha blitt innledet da han var 18 år og enslig ung asylsøker til Norge. Svein Ludvigsen skal da oppsøke ham på en institusjon, og dette skal etter hvert ha utviklet seg til et seksuelt forhold, og han beskrev i detalj titalls hendelser med seksuell omgang, både på Svein Ludvigsens hytte, hjemme hos ham, på fylkeshuset her i Troms, på hoteller i Oslo. Han sier han følte seg maktesløs og ikke kunne komme seg ut av det, fordi han fryktet for sin egen status som asylsøker. Og så hørte vi da en annen mann i går som forklarte seg om 3 tilfeller av seksuell omgang i biler på hotell her i Tromsø. Og denne mannen også sier at han hadde da verken oppholdstillatelse eller arbeidstillatelse. Han sier han fryktet at Svein Ludvigsen kunne frata ham dette, men han sier også at Svein Ludvigsen skulle hjelpe ham med jobb og bolig her i Norge. Det som har skjedd her sist er at vi har hørt et såkalt rettslig avhør. Det vil si at det har blitt spilt inn på forhånd. Det har blitt gjort et avhør av en etterforsker den siste fornærmede, som er lettere psykisk utviklingshemmet, og derfor slipper å møte her retten i dag. Men vi har hørt dette avhør, og han sier at han ble tilbudt 15 000 kroner av Svein Ludvigsen for seksuelle tjenester, og at dette skal ha skjedd på et hotell i Oslo. Vi har nettopp sett en rekonstruksjon av det som skal ha vært av denne hendelsen på hotellet. Og nå ser jeg at det skjer ting, det er en pause i retten her, og dette betyr nok at straks denne pausen er over, om drøye 10 minutter, så betyr det at Svein Ludvigsen vil innta vitneboksen. Og for å beskrive litt, så er jo dette omtalt som en meget, meget alvorlig tiltale. Det som skjedde var jo at denne ene mannen da, som sier han hadde et 6 år langt forhold med Ludvigsen, anmeldte ham i desember 2017. Og da ble denne saken rullet opp ganske, ganske raskt. Politiet her i Troms tok ut en siktelse og pågrep Svein Ludvigsen like over nyttår i fjor, 2018. Han ble varetektsfengslet i en drøy måneds tid, og politiet etterforsket den saken. Han har blitt avhørt 8 ganger, helt fram til september i fjor, men vi vet ekstremt lite om hva han har forklart i disse politiforklaringene. Han har benektet en mer straffbar seksuell omgang, men vi vet altså ikke hva han har forklart. Og det er jo, vi har allerede fått presentert noe av det som beskrives som de sterkeste bevisene i saken, blant annet det som er et bilde tatt på et hotellrom i Oslo 26. november 2017, som skal vise Svein Ludvigsen i naken med denne ene fornærmede. Og dette bildet er nok noe som vil komme opp igjen også senere i denne rettssaken. Det er ganske sikkert. Resten av bevisførselen skal jo pågå her. Det er satt av totalt 11 dager. Vi har vært gjennom 2 dager nå. Og det at Ludvigsen nå begynner som forklaring, det betyr jo da at denne saken vil få en helt annen dynamikk. Da har vi hørt disse fornærmedes forklaring over 2 dager. Det har vært langvarig og rystende anklager for mange av de som har fulgt denne rettssaken.
Nå får vi også høre da, da tiltaltes side. Det har jo vært en spesiell stemning her i rettssalen, og disse fornærmede, blant annet den ene fornærmede, ba jo Ludvigsen om man kunne sette seg på bakerste benk og ikke på tiltalebenken, da, som var bare drøye to meter unna vitneboksen. Det måtte Ludvigsen gjøre. Ludvigsen har hver dag kommet inn her med en blå alvarsjakke og mørke solbriller, vært i godt humør, fleipa og ledd med sine forsvarere, og da tydeligvis han virka relativt lite preget av det som de alvorlige anklagene, og han har sittet og notert flittig da under fornærmedes forklaringer her, og han har også sukket, ristet på hodet og himlet med øynene av og til da under disse forklaringene, så nå får vi da omsider svaret på hvordan Svein Ludvigsen stiller seg til dette, og hvordan han forklarer disse påståtte seksuelle hendelsene. Det bare om få minutter her i Nord-Troms tingrett, så følg med på det på dagbladet.no.